I hele 2022 har vi hatt lave vannmagasiner. Det har vært veldig tørt, og både Oslofolk og storsamfunnet har tatt oppfordringen fra oss og spart på vannet. Slik har vi sørget for å ha nok vann til de viktigste tingene i våre liv. Drikke, matlaging, dusjing og toalettspyling. Men får vi mye regn utover høsten, så står vi også i fare for å få for mye vann, og Akerselva kan flomme over. Hvordan henger det på greip? En av grunnene til det at vi bare har ett utløp for alt vannet som ikke brukes til drikkevann, nemlig Akerselva. Nå står jeg ved utløpet av Mardalsvann her, som også starten på Akerselva. Elva som går midt gjennom byen og deler den i to. Oppover, oppstrøms i marka, ligger det 28 andre regulerbare vann som til sammen utgjør Mardalsvassdraget. Den totale mengden vann i Mardalsvassdraget er det som utgjør magasinfyllingen. Men vi bruker bare en viss mengde til å produsere drikkevann. Resten renner derfor ut i Akerselva. Får vi mye regn utover høsten, står vi altså i fare for å få for mye vann i Mardalsvassdraget. Det vil si at vannføringen i Akerselva øker, og i verste fall så får vi flom. Vi følger nøye med på nedbørsprognosene og regulerer dammene oppover i Mardalsvassdragene, slik at vi unngår de verste flomtoppene, og samtidig har nok vann til vannforsyningen. Om høsten tapper vi de største vannene ned 1 meter for å ta høyde for høstregnet. Uten denne nedtappingen hadde flommene nedover Akerselva blitt unødig store, med fare for liv og helse og skader på infrastruktur. Da ville denne majestetiske fossen her blitt hakket for majestetisk, og det ville blitt litt vel vått å gå på tur forbi her. Her står vi nå ved Blå, som ligger tett på Akerselva og lavt i terrenget. Dette er et av flere steder langs elva som er sårbare for flom. Nå går det 1500 liter per sekund her, men høsten 2000 så hadde det regnet i 2 måneder, og da gikk det hele 45 000 liter per sekund her. Da var flomskadene store, og slike nedbørtilfeller vil inntreffe senere også. Derfor overvåker, regulerer og følger VAVs hydrologer opp dette 24 timer i døgnet, år igjennom, slik at vi gjør alt for å minimere eventuelle flomskader i byen. Reguleringene gjøres også så skånsomt som mulig for å ivareta det biologiske livet og mangfoldet i elva.